Bak meg her slepes kysten tilbake til Tønsberg etter 9 år med fiksing og renovering av det gamle skipet, så er det nå tilbake. Men hva er det egentlig Tønsberg får tilbake? I dag så har de møtt opp mannsterke. Her er både nye og gamle og fungerende ordførere i sving. Så dette har en god forankring politisk. Ordfører Petter Berg, nå har du sett brygga full av folk. Kysten er tilbake. Hva tenker du nå? Jeg føler at det har vært strevet. Det har vært fantastisk å se båten gli inn her sammen med Osebergskipet. Det var jo mange som hadde gitt opp håpet om å få kysten tilbake til Tønsberg. Men det var noen få som bevarte håpet, og i dag er belønningen der. Nå er båten tilbake, og nå begynner arbeidet med å ta det som gjenstår på dekk og i maskin og i salonger osv. Fortell litt om ditt personlige engasjement i kysten. Altså, jeg er jo en ektefødt hvalfangerbarn. Og det å bevare et skip fra dampskipstida har vært viktig for meg også personlig. Så dette er noe jeg har gjort med både lyst og glede, men det har vært noen harde motbakker underveis. Men når jeg nå i dag så den komme glidende inn Vestfjorden, så var det verdt strevet, synes jeg. Så får vi ønske å se hvordan det går videre, men jeg har stort tro og håp på at dette kommer til å bli veldig bra. Arve Wilhelmsen, du er styreleder i dette selskapet som eier kysten. Ja. Hva er dine tanker rundt, hva er det som har gjort at denne båten, som har en veldig lang historie før den kommer til Tønsberg, er blitt et ikon for denne byen? Jeg vet ikke, jeg tror jo til utgangspunktet at det er mye sjøfart knyttet til Tønsberg. Og det har jo vært et maritimt miljø her i alle år. Jeg tror at den fyller et behov for turer i en fantastisk skjærgård. Folk har blitt vant til å se den ved brygga, og vil gjerne ha den. Og det har jo vært omkvedet egentlig for folk som er i min omgangskrets og folk som snakker til oss, at de lurer på når den kommer. Sånn som skipet ligger her i dag med blekk, tak og ser jo ut som en sånn flytende romleir. Hvorfor er dette blekkskuret over? Nei, det som er situasjonen er jo at den har jo vært gjort en stor jobb på stålsiden, og det var et omfattende arbeid, men det er nå gjort ferdig. Det er lekkasjer i dekk, og den er i fare for å bli ytterligere skadet hvis man ikke får stansa det. Sånn at vi har en jobb å gjøre med å få den tett eksteriørmessig, og ikke minst også få pynta den eksteriørmessig. Vi trenger en arbeidsplass når vi skal jobbe, så det kan jo hende at det kan bli stående på noe lenger enn vi kunne ha ønsket, nettopp for å ha et godt arbeidsplass da, for de som skal gjøre jobb her. Det krever mye penger dette, og det er jo en av de tingene som vi må jobbe med, det er jo å få finansiert prosjekt, og vi kan jo ikke bruke noen penger vi ikke har, så det er jo viktig. Hva er signalene fra Riksantikvaren på dette? Positive til å få båten i drift, så det er veldig positivt, så vi har hatt positiv dialog med de. Gaute, du har aldri sett denne båten i Tønsberg før. Nei. Hva synes du om den er der? Veldig fin. Tror du de klarer å reparere den sånn at den blir ordentlig fin å se på? Mm. Og reise med? Ja. Vil du være med en tur da? Det er jo en god del mennesker som ikke har et forhold til kysten. Den har vært borte i 9 år, og hvis vi tenker på alle de som er ungdom og unge mennesker, så er det veldig lite kjennskap og kunnskap og relasjon de har til kysten. Og det er en utfordring, for her må man fortelle historier for å få de interessert.
din, ditt engasjement I denne båten her? Jeg maskinsjef utdannet, og jeg begynte på Kalnes. Og vi bygde jo den typen skip her den gangen med klinking og dampmaskin, ikke sant? Og jeg var jo engasjert på valbåten og vedlikehold av de. Så damp er liksom en aristokratisk og gammel framdriftsmaskin. Så du har levd med sånne båter hele livet? Ja, det kan man si. Jeg har brent for det I hvert fall. Ja. Ser ikke ut så det slutt? Nei. Nei. Jeg forsøker nå å lempe over på andre som kan føre tradisjonen videre. Ja, hvordan det med etterveksten? Forløpig, nå har vi jo som sagt de siste 9 årene, så vet vi ikke. Vi har ikke låta stemningen, ikke sant? Det har ikke vært mulig. Men vi håper nå at vi kan få engasjert sjøfartsskoler, ikke sant? Og I dag så må du ha en del praksis for å få løssertifikatene, og det kan de få her. Så det, men, og det litt av motivasjonen du skal lokke ungdommen med? Ja, jeg synes det. Har du noen andre gullerøtter til dem? At de kan få utvikle seg, at de kan lære noe, noe som har betydning og som skal vi si, veldig gammel kultur. Og denne jo, skuta jo fra 1909. Når jeg var ute og seilte med kysten før den ble sendt av gårde, så det veldig annerledes ut enn det gjør I dag. Det har jo forfalt litt I løpet av de 9 årene den har vært borte også. Absolutt, det ikke å fornekte. 9 år setter sine spor. Vi har ikke hatt noen vedlikeholdsavtale med verkstedet. Det har ikke vært agendaen vår, da. Det har vært reparasjon av stålet. Ja. Det vi hadde pålegg om fra skipskontrollen, det reparert, så båten har sertifikat. Ja. Så på sett og vis så har dere reparert skroget, men så har dere fått 9 år etterslep og vel så det på vedlikehold? Dessverre så har vi gjort det. Vi håper å kunne engasjere mange frivillige, at vi kan få til en dugnadsgjeng med forskjellige fagområder, sånn at vi kommer I mål om et par år det snakk om. Skuta har jo vært reparert mange ganger. Dette jo ikke den eneste gangen den har vært gjennom en ganske stor renovering. Hva det egentlig igjen fra 1909? Jo da, det meste. Maskinen jo fra 1909. Dampkjelen jo fra 1909. Så, jeg vil si, hjertet. Alt det fra 1909, så det noe som vi tatt vare på. Lugarer, ikke sant, med trisser og... Jo, det vil si det veldig mye. Mm. Veldig mye igjen. Ja, så det blir ikke til slutt en kopi nei. Som seiler rundt? Nei, det blir originalen. Det å eie og skal få satt I stand og drive en sånn båt, det koster mye penger. For et skip, det slites ned og forringes på en helt annen måte enn en bygning. Altså for styret nå så det jo veldig viktig å dele dette opp I 2 faser egentlig. Og det ene jo da istandsettingsfasen, som jo finansieres mye med bistandsstøtte, support fra omgivelsene, men ikke minst fra Riksantikvar. Det et av de største spørsmålene vi har, det jo å få en drift som bærer seg. Selv mener jeg jo at Vestfold et maritimt fylke. Vi nødt til å gjøre noe for å vise frem vår maritime tradisjon. Jeg tror vi trenger ikoner for å vise frem den tradisjonen for alle som ønsker å besøke oss. Underveis, tvilte du på om dette her var liv laget? Ja, det har jeg jo virkelig gjort. Jeg jo I utgangspunkt prosjektutdannet og vet jo at det om å gjøre å komme til nei så fort som mulig hvis det skal bli nei som svar. Men det var viktig å få ståljobben gjort, og ikke minst også å få båten tilbake til byen, sånn at en litt sånn dempet entusiasme som man klarte å ta vare på I byen, ble vekket til liv igjen. Fordi det dere håper på skal være drakraften til å få prosjektet ferdig. Vi helt avhengig av det. Vi helt avhengig av det, et engasjement. Så.
Hva slags rolle tenker du at kommunen har I, et sånt, I dette prosjektet? Kommunen jo majoritetseier I aksjeselskapet AS Kysten. Og det at vi har fått dette skipet til Tønsberg veldig godt for vår visjon om å utvikle Tønsberg som en historisk by. Så gleder du deg til å se at båten ferdig. Når gjetter du på at den ferdig? Jeg vet om 2-3 år, og det tror jeg optimistisk. Men vi ser hvordan dugnadsånden blomstrer når båten kommer hit. Det har vi sett med Oseberg-skip, og det håper vi vil gjenta seg nå med kysten. Og med et entusiastisk styre I spissen, så ønsker jeg dem lykke til med det arbeidet. Det gjør vi også. Ja. I dag har vi vært vittne til at veldig mange har møtt opp for å se at kysten blir lagt til kai I Tønsberg. Det en formidabel jobb som gjenstår, men nå båten tilgjengelig for dugnad. Og det virker som folk har god tru, og det får vi håpe at de bruker trua si til noe konstruktivt, for her trengs alle gode krefter.